Middag hadde noe kanskje hjulpet. Tar vi en biff snadder på den miksen. Nei, så faen, da får ikke du bestemme noe. De har sushi-greien og alt mulig. Det er outen og sist, jo ikke det? Nei, ja, men det er sånn kinamatgreier. Jeg har ikke kroppen min tillaget for kjøttkaker og råseks.